Velkommen. Vi skal i denne filmen her få en introduksjon til en ny type variabel, som kalles for arrays. Et annet vanlig navn er tabeller. Og det er det vi skal lage. Vi skal lage oss tabeller. Vi skal se hvordan vi kan legge informasjon inn og lese informasjon ut av en slik tabell. Vi starter opp et nytt ActionScript-dokument, og så henter vi opp Actions-panelet. Så skal vi ta og så lage oss en ny variabel av typen array. Og det gjør vi på samme måte som vi har laget de andre variablene. Vi bruker kommandoen var, og så gir vi den et navn. I denne tilfellet så gir jeg den navnet min tabell. Datatypen er array. Og den måten vi lager opp nå er litt spesiell. Vi må bruke kommandoen new array på denne måten her sånn. Når vi kjører den linja her sånn, så lages det en tabell. Og det er ikke så lett å se den fysisk, så jeg har laget en, eller tegnet en tabell her sånn. Så når vi kjører kommandoen, så lages en tabell som man kan tenke på, ser ut som det her. Egentlig så har den ikke bare disse linjene her, men den fortsetter videre nedover. Det vi kan gjøre med når vi har laget en slik tabell, er også å legge informasjon inn i disse ulike linjene. Kanskje ønsker vi å lagre tallet 12. Kanskje ønsker vi å lagre en tekststreng, for eksempel Petter. Kanskje ønsker vi å lagre et desimaltall, slik. Ta med en til, sånn. Eller vi kan ha flere tall, eller vi kan ha mer tekst. Så en tabell, her kan vi lagre veldig mye informasjon. Det som er spesielt her er at informasjonen her inneholder for det første flere ulike datatyper. Her har vi et heltall, eller en integer. Her har vi datatypen string. Her har vi datatypen number, og så videre. Her har vi int, og her har vi string igjen. Så i en array, eller en tabell, så kan vi ha forskjellige datatyper på hver enkelt linje. Når vi nå skal legge data inn i denne tabellen, så må vi bruke en kommando for det. Og da skal vi se litt nærmere på hvordan vi gjør det. Da har vi nå opprettet en variabel, og så skal vi legge noe data inn i denne variabelen. Og det vi rett og slett gjør da, er å skrive min tabell er lik, og så må vi nå vite litt om hvor vi skal legge data. Og det vi, måten vi gjør det på, er å bruke en firkantparentes. Og så skriver jeg tall inn i den firkantparentesen, og den forteller oss noe om hvilken linje jeg skal legge dataen inn. Og hvis jeg ønsker nå å legge inn tallet 12 på linje 0, så vil følgende skje. Da vil tallet 12, som jeg har her, legges inn, og linje 0 er da den første linja. Og så teller man 1, 2, 3, 4, og så videre nedover, så langt man gidder. Dette kalles for en indeks. Så dette her er tabellens indeks, eller i linjenummerering da, om du vil. Kalles for indeks. Så ved å bruke kommandoen som jeg skrev nå, at min tabell, også disse
firkantparentesene. Ja, kan skrive det her. Hvis jeg skriver min tabell, altså firkantparentes, 0, da mener jeg den linja her da. Og hvis jeg da skriver er lik 12, så betyr det at det innholdet i den linja her, det skal nå være lik 12. La oss prøve å fylle ut en linje til. Vi går tilbake i Flash. Og så skriver vi nå min tabell, klammeparentes, og så linje 1. Den skulle nå få innholdet Petter, som da er en streng. Kan lage en til. Min tabell, firkantparentes, linje 2. Skal nå få innholdet 3,14159, for eksempel. Slik. Det jeg gjør nå, det er også henvise til flere og flere av linjene her sånn. Så jeg bruker bare nå firkantparentes 1, da betyr det, ikke sant, jeg fyller inn her, og så videre. Ja, min tabell skriver jeg foran her. Denne måten å tenke på kan vi bruke både når vi skal hente data ut, og skrive data til en slik tabell. Så la oss nå prøve å hente ut litt grann data her. Nå har jeg også fylt inn noe data på de tre første linjene. Så kan jeg skrive ut innholdet av tabellen, akkurat som jeg gjør med en vanlig variable. Jeg skriver trace, også min tabell. Når jeg nå kjører programmet, legg merke til at det nå er ikke noe firkantparentes her sånn, så det som vil skje nå er at alt innholdet i tabellen vil skrives ut i output-vinduet, kun adskilt med komma mellom 12, Petter, 3,14159, på denne måten her. Hvis jeg ønsker å nå enkeltelementer, så bruker jeg bare firkantparentesen. Så hvis jeg nå skal skrive ut for eksempel bare linje 1, ja, så skriver jeg trace, min tabell, firkantparentes, og så det linjenummeret jeg ønsker å skrive ut. Da vil det komme. Skal vi se. Da kjører vi programmet. Så gjør vi nå den første trace-kommandoen. Den skriver ut hele tabellen, adskilt med komma. Den andre kommandoen, da det er linjenummeret inn i firkantparentes etter tabellnavnet, og da skriver vi kun ut innholdet i linje 1 i denne tabellen. Ja, det her var den første korte introduksjonen til arrays, eller tabeller. De har vanvittig mange bruksområder, og gjør det enklere å løse veldig mange av de problemene vi kommer til å møte i IT2.